Bengt, nå er det en liten stund siden vi gikk av banen etter å ha slått Ranheim 2-0 her på hjemmebane. Hvor godt var det? Nei, det var jo utrolig godt, og vi var skuffet etter forrige helg, og de var veldig sugne på å vise seg fra bære siden. Det synes jeg de klarte, og det var ikke noe sånn sprudlende forestilling, men vi virket solide og kontrollert, synes jeg. Så for meg er jeg veldig fornøyd og holdt nullen, og ja, jeg synes det så bra ut. Veldig gode prestasjoner, spesielt, vi kan ikke unngå å nevne Pontus Engblom, som leverer på toppnivå gang etter gang. To mål kunne vært, lett vært to til i dag. Ja, han er giftig, og vi er veldig stolte av å ha han her, og har fått han skikkelig til, for det er en klassespiller. Og så må jeg jo dra frem alle andre som gjør han gode, det gjør han sikkert selv også, og jeg tror han er veldig fornøyd med situasjonen sin, det tror jeg. Fikk Bojan tilbake igjen i dag, det er jo også, han er en viktig brikke i laget ditt. Ja, han er det, og nå klarte vi å stable han på beina på morgenen i dag, og da var han dårlig igjen, og så var vi usikre om det gikk, men det gikk lenge, og så, ja, han er jo en kjekke spiller å se på, så når han spiller, så, nei, vi er veldig fornøyd med å få et gang på han. Vi har spilt 12 kamper til nå i Obos-ligaen i år, 20 poeng, 2 poeng foran samme tid i fjor. Hvor fornøyd er du så langt? Nei, altså, det er veldig sånn, litt opp og ned i grunn, litt sånn som prestasjonene. Vi er veldig gode av og til, og så har vi noen dupper som ikke er bra. Så nå gjør vi liksom alt for å prøve å stabilisere oss da, og jeg håper dette var et steg i riktig retning på i så måte. Det er jo sånn i den ligaen at alle tar poeng fra alle. Nå spilte Sandefjord og Kristiansund nå har gjort i dag og sånne ting. Og vi vinner. Vi nærmer oss litt toppen nå, 4. plass. Ja, altså jeg prøver ikke å tenke så mye på det. Jeg prøver å dra det ned til sånn enkeltkamper, at vi må være klare da og sånn. Og så de andre, de vinner tabe. Og hvis vi får komme inn i en god steam, så kan det være med nærmere. Og det er jo planen på sikt. Ja, for nå har vi noen... Det kommer noen kamper til før ferien, blant annet Kristiansund hjemme, og det er bare å fortsette den gode trenden. Ja, altså vi prøver å stabilisere oss, og nå skal vi ha en kamp før det, og selvfølgelig viktigst den, så får vi se, men vi synes i hvert fall vi er i rute nå etter hvert. Og så er vi grevet gode her hjemme på Sande stadion. Ja, vi er farlige, og jeg er jo mest fornøyd med at vi har holdt nullen i dag, da. så det er... Det er ikke sånn at alle kan komme her og bare score mål. Det må vi få slutt på. Så det håper jeg at vi klarer det gjennom i dag. Og nå skal vi ut og vinne borte også neste gang? Ja, da, nå har vi jo vunnet litt borte tidligere i år, så jeg er ikke så veldig bekymret for det. Men vi er opptatt av at vi skal levere en bra kamp der.